Jeg sto opp 6:30, og så har jeg bare spilt basket hele tiden. Og du har ikke spist? Faktisk ikke. Jeg spiste frokost, og så har jeg vært her. Men du kan spise og komme tilbake. Ja? Kanskje. Min lærer, du må se på min flest. Du må ikke mente fri. Kanskje. Jeg er eldre enn det. Jeg ser det. Jeg er kanskje sånn... 20. 19... 24. Jeg er 20 cirka. Fordi... Nei. Ikke fordi de er sånn lav. De er sånn... Ok, da. Han ene der er gammel nå. Han som tar den nå. Hva med han? Han er eldre, da. Jeg ser det. Han ser ut som han som 40 år. Han er høy. Alle de var små, men. Hva? Du må ikke mobbe dem. Det var et kompliment. Er det kompliment å være liten? Jeg tok på smil. Ok, vi er flinke. Han sa det der faktisk. Vi har en skud. Seriøst? Null? Nei. Jeg skal ikke filme, men jeg skal zoome inn. Du er spesiell. Hæ? Det er ikke et kompliment. Unnskyld. Hvor er de? Oi. Jeg kan filme i Leopold. Hvor? I helvete er folk. Der er det. De er så lite. Nå er jeg med lenge. Sola, unge betaler deg for jobben. Takk skal du ha. Var det vanskelig? Ja. Nei. Nei. Jeg glemte meg litt noen ganger. Ja, ja.